Da går vi på neste sak, og det er sak 09020, Dag Herbjørnsrud mot dokument. Ja, jeg leser forslag til uttalelse. Dokument.no publiserte en kommentarartikkel som handlet om det danske politiske partiet Enhetslisten og deres krav om at muslimer må få fritak for kravet om håndhilsing. I kommentaren heter også at i Norge hadde Dag Herbjørnsrud allerede hevdet at sharia-reglene beviser sin praktiske anvendelse og berettigelse. Klager er Dag Herbjørnsrud, som mener han burde fått samtidig møtegåelse etter Vær varsom-plakatens 414, siden Dokument har formulert påstanden om ham som en faktisk opplysning, jamfør Vær varsom-plakatens 3.2, uten å kunne vise til hvor grunnlaget for påstanden er hentet fra, jamfør Vær varsom-plakatens 4.4. Han mener også faktapåstanden burde blitt korrigert, jamfør Vær varsom-plakatens 4.13. Klager mener han ikke har kommentert noe om sharia. Klager mener fremstillingen av hans påstått argument for sharia-berettigelse i kombinasjon med antidemokratisk press og voldelige miljøer er problematisk. Dokument.no svarer at utgangspunktet for omtalen med Herbjørnsrud var noe klager skrev i utrop, der han trekker linjen mellom jenta i hijab som nektet å ta kronprinsen i hånden i Bærum-moskeen, og det at man frarådet håndhilsing på Ullevål sykehus av smittevernhensyn. Redaksjonen avviser at det er belastende å bli tillagt sharia-vennlige argumenter i denne konteksten. Pressens faglige utvalg, PFU, vil innledningsvis slå fast at det skal være stor takhøyde for meningsytringer i det offentlige ordskiftet. Profilerte skribenter og samfunnsaktører som klager må også tåle mer enn menigmann, så lenge ytringene ikke kommer i form av grove angrep og sterke personkarakteristikker. Slik PFU ser det, er ikke påstanden om at klager hevder at sharia-reglene beviser sin praktiske anvendelse spesielt grov eller krenkende. Utvalget mener påstanden blir fremsatt i en kontekst som ikke er rammende for klager, nemlig i debatten om håndhilsing og smittevern. Utvalget mener videre at henvisningen til Enhetslistens forbindelser til voldelige miljøer ikke peker på klager, og således ikke rammer ham. PFU kan heller ikke se at meningsytringen er en sterk beskyldning som redaksjonen trengte å kildebelegge, jamfør Vær varsom-plakatens 3.2, eller at den utløste en samtidig møtegåelsesrett, jamfør VVP 414. Den er en tolkning av klagers uttalelser, og derfor innenfor den takhøyden det må være i en meningsartikkel som inngår i en løpende debatt av stor samfunnsmessig interesse. Dokument.no har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Arild. Da åpner vi for debatt om denne. Ja, Ylva. Jeg hadde bare et spørsmål her med altså hvem som kan klage inn til, ikke hvem som kan klage inn til PFU, men hvem som er dekket av PFU. Og nå husker jeg ikke akkurat hvem som er ikke, men dokument.no, må de da være medlem av Presseforbundet? Hvordan er det fungerer igjen? Om dere bare kan forklare det. Skal jeg svare på det, Anna? Du kan ta det, Ellen. Ja, de som mediene som er omfattet må være tilknyttet Norsk Presseforbund, og det innebærer at enten mediet må være medlem i en av utgiverorganisasjonene eller redaktøren i redaktørforeningen. I dette tilfellet så er Dokument.no's redaktør medlem i redaktørforeningen. Takk, Ellen, det var oppklarende. Skal jeg bare gi ordet videre for deg, Anne? Ja. Vi bare holder litt grann til Anne er tilbake igjen, for hun måtte logge ut.
bare, eller mens vi venter på Anne, det betyr da at det enten så er selve organisasjonen medlem I presseforbundet, eller så er redaktøren med I redaktørforeningen. Det de eller det selve mediet, altså dokument.no som medium, kunne også vært medlem I mediebedriftenes landsforening, som en av NPs medlemsorganisasjoner, eller fagpressen, eller landslaget for lokalaviser, eller ikke sant? Den type utgiverorganisasjoner. Men det enten eller? Ja, eller begge deler. De fleste begge deler. Men vi gjør denne vurderingen når vi mottar klager mot medier som vi usikre på, så sjekker vi dette før det kommer til PFU da. Ja. Da rammer vi tilbake igjen. Ja, beklager dette inntroffende, Ylva. I det du begynte å snakke så forsvant all lyd og ja, mikrofoner og alt for meg. Men så kanskje du kan gjenta. Anne, det var egentlig bare et oppklaringsspørsmål på dette med hvilke organisasjoner som omfattet av vurderingen I PFU, og dette med at man må medlem I en organisasjon tilknyttet presseforbundet eller redaktørene. At det var enten eller. Det var en god oppklaring for meg, så jeg fikk fra Elin. Fint. Det kan være oppklarende for seerne også, tenker jeg. Det bra. Ingrid? Ja, takk. Jeg opplever nok at den påstanden fremstår mer som en sånn gjengivelse av fakta. Og den jo ikke belagt. Så jeg synes den litt problematisk. Og tenker at den rett og slett litt drøy. Å komme med en påstand på den måten uten å referere eller uten å altså enten uten å ha et belegg på den en kilde på den eller å gi vedkommende samtidig møtegåelse men så jeg synes liksom den litt sånn jeg synes den litt tricky da men jeg synes ikke nødvendigvis at den referansen til enhetslisten altså at den kommer etterpå. Jeg tenker den synes jeg ikke relevant. Det absolutt enig I uttalelsen, men jeg synes ja, jeg vil ønske at det var flere som hadde noen meninger, så jeg kunne liksom bryne meg litt på det. Men jeg synes den litt sånn drøy da, når den ikke belagt og ikke gir vedkommende klager mulighet til å kommentere. Takk. Gunnar? Jeg tok jo dissens på forrige møte da Rogalands avis hadde et leserinnlegg hvor en meningsmotstander ble slått I hardkorn med de som deporterte jøder under krigen og mente at det var en påstand I en debatt som var for drøy. Samtidig så vi jo opptatt av at det skal være høy takhøyde I debatter. Og jeg forstår for så vidt godt at klager synes dette en drøy påstand, men den langt fra på det nivået at han har bidratt til, eller vært villig til å deportere mennesker fra Norge, og synes det innenfor det man må kunne tillate en sånn debatt, så jeg slår meg helt til ro med innstillingen. Det lurt. Det ser ut som jeg mistet Anne igjen. Nei, Anne der igjen nå. Jeg vet ikke hva som skjer. Ja, dette jo altså så krise for meg, fordi at lyden og alt svikter akkurat når de, eller alle for så vidt, interessante innlegg kommer. Hører dere meg nå? Ja. Ja, ok. Nå jeg kobler meg på mobil. Nå får jeg problemer med å se chatten da, av alle ting. Men... Dette jo helt forferdelig for alle som har fulgt med og hører godt, men Gunnar, kan ikke du si kjapt da, jeg vet at du tok dissens I forrige sak, denne kan jo kanskje være lik. Hva Nei. Var det videre du sa? Mitt poeng var at jeg mener at den påstanden I et debatteninnlegg var adskillig grovere enn det vi ser I dokument. Har du på lyd? Jo da, Gunnar snakker, jeg tror det du som har trøbbel, Anne. Herre.
hatt altså. Jeg er i sånn situasjon at jeg ikke hører noe som helst. Sånn at jeg foreslår at vi tar 5 minutter pause, så jeg bare kan få slått av alle devices og sånn. Og så prøver vi igjen. Og jeg tror vi må begynne, eller ta opp igjen diskusjonen på denne saken, altså herr Bjørnsrud mot dokument, med Gunnar sitt innlegg. For der falt jeg dessverre helt ut. Ja, da prøver vi igjen. Jeg skal prøve å huske hva jeg sa. Det er kort og godt at jeg synes dette er innenfor det man må kunne tåle i en debatt, selv om det å bli anklaget for å stå bak sharia er, eller stille seg bak sharia-lovgivning er grovt, så er det ikke på det nivået jeg tok dissens forrige gang om et meningsinnlegg. Så jeg mener det er innenfor, og det er jo ikke sånn at han trekkes veldig langt inn, men det gjengis, det er litt problematisk, for det gjengis som et faktum og ikke en mening. Det er ikke Rustad som sier at jeg mener eller tror, han bare slår fast, men det er jo formen på veldig mange debattinnlegg da. Så jeg synes innstillingen er grei. Takk. Frode? Ja, jeg måtte bruke ganske mye tid på den her, og samtidig gå gjennom og sjekke tidligere uttalser, spesielt når det gjelder da meningsjournalistikken. Så det er jo ikke tvil om at det skal være stor takhøyde, men PFU har jo også tidligere gang på gang understreket at det faktuelle må være korrekt, og at det bør være samtidig møtegåelse av sterke påstander av faktisk art også i meningsjournalistikken. Så hovedspørsmålet her er om den omtalte setningen, altså Dag Hermundsrud har allerede hevdet at sharia-reglene beviser sin praktiske anvendelse og berettigelse, er da en tolkning av klagers tidligere uttalelser han tidligere har kommet med. Så det er for meg vurderingen her. Så jeg lander til syvende og sist på å følge sekretariatet og følge Gunnar her, at jeg kan slå meg til ro med uttalelsen som den ligger. Jeg synes den summerer opp bra på slutten, hva jeg også mener. Takk skal du ha, Frode. Er det flere som vil tegne seg nå, innledningsvis? Det er ikke det foreløpig. Da kan jeg si det. Ja, fint. Jeg tror du må styre delen, for at nå oppdaterer ikke chatten med seg. Fint. Ja, vær så god, Nina. Jo, jeg tenker jo at det er, altså, jeg leser det som at dette er Hans Rustads tolkning av det Dag Herbjørnsrud har sagt. Jeg skjønner veldig godt at klager ikke liker det. Jeg synes ikke det er så veldig, altså. Ja, jeg skjønner det veldig godt, men jeg synes at det skal være vanskelig å felle det innenfor sjangeren kommentar, da, med stor takhøyde, og det fremstår for meg som en tolkning. Ja, det var det jeg ville si. Fint. Er det flere? Ylva? Jeg er enig i det som du sier, Nina, for det er jo ikke en gjengivelse av det Dag Herbjørnsrud har sagt, og det er jo ikke nødvendigvis sånn at det å hverken gå med hijab eller ikke håndhilser på noen, at det per definisjon er sharia. Så det er klart at liksom det ligger nok definitivt i grenseland for hva som kan anses å være en slags gjengivelse versus det som er jo å tolke og misoppfatte noen i verste mening. Men jeg synes allikevel at dette er en grei konklusjon. Erik? Ja, bare for å henge meg på, så er jeg også enig i det som står i konklusjonen. Det eneste jeg reagerte på her var at jeg stusser litt over at klager, som egentlig ikke er noen hvem som helst, ønsker å liksom begrense ytringsrommet i kommentarfeltet til dette her. Det stusser jeg litt på, for det tror jeg ikke han selv egentlig ønsker. Så det var det eneste jeg hang meg opp i. Da er det ingen flere på talerlista, Anna.
Nej, jeg synes at det har blitt sagt veldig mange fornuftige ting. Jeg mener også at det skal være stor takhøyde på meningsplass. Og også som uttalsen tar høyde for, at profilerte skribenter og samfunnsaktører, slik som klager da må også tåle mer enn menigmann. Men så jeg litt i tvil her, Aril, om vi skal endre litt, så lenge ytringene ikke kommer i form av grove angrep og sterke personkarakteristikker, det vel så lenge det ikke kommer i form av sterke påstander av faktisk art. Fordi at personkarakteristikker har man jo sagt før, at det innenfor, også på sånn 4-14, du kan si at noen en idiot, men du kan ikke si at vedkommende for eksempel har begått lovbrudd, da. Sånn at vi bare, at vi ikke skriver oss inn i noen sånn presidens her som egentlig litt uvedkommende også. Vi jo bare ute etter å utforske hvor stor takhøyden skal være. Og så jeg enig med Frode at skjelningen her går mellom, eller det som avgjørende for min del i hvert fall, jo om dette her skribentens fortolkning, eller om det en påstand av faktisk art. Og den jo helt i grenseland. Men jeg leser den også som en tolkning av hva herr Bjørnsrud har ment, og så det selvfølgelig en drøy tolkning, og som Ylva var inne på, kanskje ønsker man å forstå herr Bjørnsrud i verste mening. Men da vil jo også da muligheten for tilsvar, eller retten til å få tilsvar, 4-15, tre i kraft. Det går jo også for så vidt å komme inn på, da, at dette en sånn type, det kan i hvert fall bli sagt i debatten, at dette en sånn type sak. Klassisk sånn type sak. Og jeg mener også at denne her da i tråd med det som utvalget konkluderte med sist gang i saken mot æra. Så vi har en konsistens også i hvordan vi behandler slike saker. Vi har to på talerlista nå, Anne. Det Frode først. Ja, bare for å følge opp Anne på det, akkurat den formuleringen der. Profilerte skribenter og samfunnsaktører må tåle mer enn menigmann så lenge ytringen ikke kommer i form av grove angrep og sterke personkarakteristikker. Det jo helt enig at vi må skrive om til sterke påstander av faktisk art, for det jo nettopp det også tidligere kjennelser i PFU gir uttrykk for, at det liksom ikke fritt fram heller innenfor meningsjournalistikken nå. Så jeg tror det litt viktig at vi gjør noe med det. Aril, fanger du opp det? Ja, da det Ingrid. Ja, jeg tenkte bare jeg ville si at jeg leser det også som en faktapåstand. Jeg uenig i den, altså det at jeg leser som en tolkning. Jeg synes det fremstår som en faktapåstand. Jeg synes at den, den hadde gjort seg at den var belagt. Men jeg skjønner når man sier at den helt i grenseland, men for meg så bikker den litt over mot en faktapåstand da, når jeg leste den i hvert fall. Før jeg hadde liksom lest de andre dokumentene som hører til, så leste jeg som at dette var noe han hadde uttalt. Men tenker du da at det skulle utløst 414? Altså samtidig møtegårdsrett? Ja, jeg litt usikker da. For jeg ser det at den i grenseland, og det hadde jo selvfølgelig vært fint hvis det hadde vært en kilde på den, men når det ikke en faktapåstand, så er det heller ikke, altså, hvis det hadde vært en kilde på den, så hadde det også vært lettere å kunne vurdere om hvorfor den ble formulert da, slik. Men jeg er litt i tvil, må jeg bare si. Og den, altså, påstanden er egentlig etter mitt skjønn ganske drøy. Den trykkes på dokument som er et medium som hvor det er en del som er skeptisk til som vil ta dette kanskje veldig bokstavlig da. Så jeg synes den litt drøy, må jeg bare si. Men jeg har liksom ikke helt klart å konkludere om jeg tenker at det skulle være brudd med 414 eller ja. Jeg skjønner også at andre ser på det annerledes, men jeg driver fra en helst tenker, så det knakker. Ja. Klager har jeg også klaget inn til to, da.
Det jo også mulig, bare som hvis flere vil ha påpekt dette at den ligger i grenseland, å stramme inn uttalelsen på det området. For det var jo tråd med både det Anne og Frode også sa. Ja da, altså vi kan jo reflektere det i uttalsen, at den i grenseland, men at utvalget mener at det må være likevel takhøyde for dette i en løpende debatt. Enda mer da, enn det som framgår av uttalsen nå. Og likevel tenker jeg at det går an å lande på ikke brudd, at vi trenger ikke å kjøre den opp den samlet vurdering. Hva tenker dere som har hatt ordet? Jeg synes det fint å stramme inn og helt enig at det kan vi gjøre uten at det heller imot samlet vurdering en gang. Og ta med opp at det en påstand som ligger i grenseland og uten dokumentasjon eller kildehenvisning. Nå kommer det jo frem i tilsvar at han har en slags bakgrunn for å skrive det han skriver, men det vet jo ikke leseren. Så å stramme inn sånn uten at vi nærmer oss brudd, synes jeg helt greit. Fint. Tar du dette med deg, Arild? Bra. Er det noen flere som står på lista nå, Elin? Det er det ikke. Nei. Har du tenkt litt, Ingrid, eller vil du tenke litt videre? Nei, jeg prøvde å tegne meg egentlig, men jeg støtter det. Jeg støtter den strammingen, uten at vi kommer til en samlet studering. Flott. Da har pressens faglige utvalg konkludert med at dokument.no har ikke brutt god presseskikk. Igjen takk for diskusjonen.